Ok, her er det ikke noen sånne der mikrovunnsvaffler. Nei. Ok. Her, her er det ekte, tror du. Ja, ja, men. Det er så bra. Jaha, nå føler jeg at jeg har gjort det helt riktig her, for det sto et sånn fin skilt på veien med verdens eldste bunad. Ja. Er funnet i denne grenda her, på vaffler. Ja, så bra. Og det fint vær, det har vært en deilig, det har vært sol i dag. Det har jo snøet, det har snøet, jeg bor i telt. Ja. Og det jo ikke så lurt når det snør. Nei, altså, når du går på ski så det fint, men når du sykler så det komplisert. Ja, ja. Men her har du jo, så her skal vi ha litt sånn gredda. Ja. Hva heter det? Heter det vispad gredda? Eller heter det... Ja, man kan säga vispad gredda eller visp... Gredde. Vispgredde. Ja. Det er litt mer effektivt å si det i ett ord. Og her, dette er det vi gleder oss til. Namme-nam. Hva er sånn gjennomsnittstiden på steking av en god vaffel? Skal vi si ungefær 3 minutter. Aha. Dette har du full koll på. Vi skal ikke kontrollere, det er bare... Nei. Det sitter opp i huvudet for meg. Sitter det noe annet fra deg? Nei. Nei, det er vaffel. Alldeles tomt. Alldeles tomt. Det finnes bare vaffler i den. Ja, ja, men da var det jo et lykketreff at jeg velger å gjøre meg nytte av den delen du faktisk har i bruk av vaffelcellerne. Ok. Ja, lite kål på jeg, det måste jag. Jaha, okej, okay, så vi tar en liten sån där 20 tyvkik. Jo. Jo då. Den är där. Är ju helt fabulöst. Det er så morsomt. Jeg lager sånne små videoer til min hemsida. Jeg skal vise deg senere. Ja, ja. Det blir så bra. Japp. Nu tar vi det igjen, du. Så. Det er greia. Ta lite til nå. Så. Lite mer? Ja. Lite, ja. Det kan bra, det er bra. Det er bra. Enda da, lite ja. Mer. Oh, ja. Jeg skal sykle langt, vet du. Det ja, men da behøves det mye energi. Det er lett smelt energi med seg. Det er det. Da tar jeg en sånn vinduesplass her. Hva godt det er å være på sykkeltur! Sykler du? Ja, jeg sykler mye. Gjør du det? For jeg ser ikke så mange... Nei, ikke de siste 10 årene. Tidligere sykler jeg veldig mye. Ja, ok. Og tevlingssykler, tror jeg. Ser du det? Har du sett min? Ja. Den er ikke verst. Min sykkel er spesiell. Så gå og ta en kikk mens jeg spiser. Ja. Namme-nam. Ja, der ser du. Herlig fint. For en vaffel. Smultring. Nei, jeg ser på noe. Molte.